Rognsø gav seg som trener for A-laget til Florø etter at laget hans spilte siste kamp på søndag. Som øverste sjef for Sogndal starter han 1. januar 2019. Dette er en jobb jeg har ekstremt lyst på, og som jeg er svært glad for at jeg har fått. Sammen med folk har her og anlegg og har Sogndal enorme muligheter til å skape utvikling. Her har vi muligheter som jeg ikke ser i Florø, i alle fall ikke på kort sikt, sier den tidligere Florø-treneren til NRK rett etter pressekonferansen der han ble presentert. Vart klappa av banen Terje Rognsø tok over som trener for A-laget til Florø i 2010. Men alt i 2007 starta han opp fotballakademiet som ei tilbud til spillere i de to klubbbane Tempo og Florø SK. Dette var starten på eit aldri så lite fotballeventyr. Satsinga skjøt fart, og det tok ikke lang tid før ein gyllen årgang starta å markere seg på både krins- og aldersbestemte landslag. Å bli klappa av banen når ein har rykka ned er vel ikke så veldig vanlig for ein trener, så eg får klump i halsen av det. Det er rørende og trist å avslutte etter å ha vært så lenge sammen, sa Rognsø etter nedrykket til 2. divisjon sist søndag. Vil ikke være trener. Han avviser at han gav seg som trener for å flytte til Sogndal. Og selv om Florø hadde berga plassen i 1. divisjon, ville han gjort det samme. Eg ønsker ikke å være fotballtrener lenger, og det har eg vært klar på ganske lenge overfor klubben, sier den profilerte fotballmannen. Brei erfaring. Rognsø har i tillegg til lang fotballerfaring, ei karriere som gründer og bedriftsleder. Sogndal si historie sammen med de tøffe målsettingane klubben har for framtida trigga meg, sier den nye daglige lederen i ei pressemelding. Fokuset vårt har vært å få inn en daglig leder som kan videreutvikle kjerneproduktet vårt og de visjonene og målsettingane klubben har. I Terje har vi funnet det, sier styreleder Tor Arne Næss i den samme meldinga.